Jeg er ei som er resultatorientert, opptatt av kvalitet, utålmodig, energisk. Ja. Og mye mer. Nei, det har vært et eventyr. Herlighet, du aner ikke hvem som har vært her. I think it's become the... This project became the number one, I'm sure about it. Nordic Life, det er verden som kommer til Kristiansund. Og Kristiansund settes også på verdenskartet, fordi at vi har verdens beste fotofestival. Jeg ser for meg at han måtte bli en sentral person det neste, jeg skal ikke si det neste 100 år, men i hvert fall det kommende året. Hvis det hadde vært bak kulissen, så hadde det vært 30-årsgrensen på bakfilmen. Som Nordic Light er, så er det en festival som vi trenger hele året på å planlegge. Det er såpass stort, og det er såpass krevende å få på plass de fotograferne vi vil ha på plass. For det er de store fotograferne vi satser på. Takk og lov så er det så mange ildsjeler blant de frivillige som stepper inn og jobber også 10, 12, 14 timer om dagen med iver og glød. Det er masse som skal gjøres her. Vi gjorde jo veldig mye i fjor, så i år er det mer flikking og sånne ting. Jeg har vært frivillig på Nordic Light nå i 9 år, så det er jo nesten en mannsalder, så å si. Du vet at det er ordentlig at det skjer noe i byen vi bor, og da må alle bidra? Ja, jeg jobber i dag fra klokka 12 til 4, bare i morgen også. Jeg er egentlig for å dra på alle foredragene, og så jobber jeg litt for å få gratis pass. Før på timene, vet du. Så vi har timeregnskap, så vi får oss gratis inngang på selve Nordic Light. De frivillige er også en ressurs som Nordic Light ikke klarer seg uten. Jeg vet ikke helt hvordan beholde dem, eller hvordan rekruttere nye. Men vi i administrasjonen må jo være flinkere, enda flinkere. Jeg synes vi er litt flinke av og til å se dem, til å gi dem noe, også når det ikke er så morsomt. Hender seg at det ikke er så morsomt. Vi må flytte på ting, og vi har noen deadlines, og de gjør en kjempeinnsats. Helt gratis. Det er imponerende hva de bidrar med. Og mye mer. Skal de levere noe annet? Nei, han skulle til Trondheim. Husk ikke helt. Fordi han skulle ta med de til han Filan på returen. Men da skal han så til Oslo og så til Porsgrunn. Nei, han skulle hit, og så skulle han til Trondheim, og så skulle han hit og hente de bildene, og så skulle han et annet sted. Det var litt fuktig i den bilen, bare sånn at du vet det. Jeg tror ikke det har kommet noe på bilder. Bilder var jo innpakket i plast og sånn. Men det var litt vått. Jeg tok bilder av det. Så vet du det. Endelig har vi fått bilder. Eller i hvert fall. Vi har fått bilder. Prosessen fra en fotograf er booka til bilder henger på veggen, på de forskjellige veggene i utstillingslokaler, er en blanding av Morten med Katrine og fotografen. Men i hovedsak så er det Katrine som grafisk designer, kurator, og fotografen som bestemmer hvordan bilder skal henge, og på hvilke vegger. Og hvilke bilder som også blir hengt opp. Katrine har vært utrolig flink, har fått masse skryt for hvordan hun har satt forskjellige fotografer opp
mot hverandre under årets festival. Du jo nødt til å gå i rett gjennom skinnet, det må du jo. Det finnes jo ingen annen måte. 2,24 ganger 1,50. Hvor skal den? Den tror jeg skal opp inn i kurven, på den veggen rett innenfor inngangen. Jeg jo frivillig. Jeg leder for den utstillingsgruppa, så vi, vi er kanskje en 10-15 faste som møter opp to ganger i uka, har gjort nå i et par måneder i hvert fall, for å gjøre klar veggen. Vi maler og spakler og ordner det fint. Og så er det jo å pakke ut bildene og henge dem opp da, når vi nærmest. Det har faktisk hengt at vi har måttet tatt ned bildene, men det er sjeldent. Det er ikke alle som har egne opphengingsplaner, men... Jeg var VIP-kontakt til Garrett Mankiewicz i 2011, når han kom på galleriet der hvor bildene hans var hengt opp, så sa han «I don't want to be here!» Jeg synes det var helt forferdelig. Da tror jeg rett og slett når jeg reiser hjem. Og Njør var dødsforkvilt. Men, men det ble gjort noen grep der da. Altså, galleriet ble rett og slett bygd om. Mange fotografer har en mening med rekkefølgen og hvordan det skal henge. Så de sender en PDF, altså et bilde av hvordan de vil ha det hengt opp. Det er det mange som har gjort, og det gjør jo arbeidet for det frivillige enklere. Men klart, hvis vi da ikke har hengt opp sånn som de akkurat har tenkt, og de kommer, så må vi jo rette det. Det gjorde vi i år, og det var vel gjort i fjor, og det er vel stort sett gjort hvert år. Ta mot på skjeden når den er på spikarhålet, Bjørn. Altså, det blir jo director's choice, da. Ok. Lena Stjernstrøm, Paris Eilert. For det første er det jo utrolig, de oppfører seg så personell. Det er veldig hyggelig, for, men det at man tar vårvikender og holder på å male og henge opp bilder og sånn, er jo helt enestående. De gjør det for Nordic Light, og de gjør det for dem selv, men de gjør det veldig, tror jeg, for kjærlighet for byen. Ja, det må være noe med festivalen som gjør at vi er stille år etter år. Vi bryr oss ikke om å være ute i vår sola. Ja, det er viktigt for mig att vara delaktig. Jag är ju delaktig i hela processen. För mig är hantverket väldigt viktigt. Och jag står ju för själva bildskapandet och idén med utställningen. Och sen så anlitar jag gärna professionella personer som är duktiga på att glasa, på att rama, på att printa i än så länge, för att jag har inte tillräckligt stor studio för att kunna ha en egen printer. Så därför går jag hellre bort och får en schysst 100% print av någon som har jobbat länge. Och till exempel ramarna här är färgsatt efter bilderna. Så att det är ett riktigt hantverk. De är byggda, det är inget vanligt mått, och färgen är färgsatt så att de ska harmoniera med bilderna och också med övriga bilder i utställningen. De är ju ganska olika bilderna. Och till exempel, de här är ju ganska små, och sen har jag en som är jättestor här. Som också då ska kunna sitta bredvid de här små. Och det är samma sak här, handbyggd ram och printad hos studiotekniker i Oslo som är duktiga. De har jobbat med den här typen av konstbilder i nästan 40 år. Yes, yeah, I am satisfied with it because I actually did it. So you have yeah, I installed this. I laid it out and I
figured out the order and the way I was going to lay it out and the arrangement, and I conveyed that information to them, and then they put her on the wall, and I came when I got here. I rearranged it a little bit, you know, to make it just right. Og så var det Todd Hido, som egentlig han var her. Det er en kul utstilling som Nordic Light får, som vi kan sende på turné I Norge. Så vi har en liten samling. Vi har fått av to fotografer. Vi har et bilde som Greg Gorman har tatt, og så har vi den fra Todd Hido. Men han var da ikke på foredraget. Vi visste egentlig ikke helt hvor han var. Jeg tenkte sånn, rakkeren, kan han ikke bare være I foredraget og møte opp til lunsj hos de andre? Men det viser seg da at han I regionen og fotograferer på natterstid. Og det han ellers, det den type bilder han tar. Og med tanke på at den siste boka hans solgte ut 6000 x på to måneder, så det ganske kult at regionen her fra Trondheim og hit, jeg tror ikke han var så mye sør, lenger sør, vil bli med I hans neste bok. De veldig hyggelige folk, alminnelige folk, sånn som deg og meg, de, tross alt. Selv om de blaserte verdensstjerner, så lander de når de kommer hit, vet du. For alt så neppe. Jeg tror det varierer hva slags nykker man kan si fotografen har. Noen vil jo... I år hadde vi en som ikke drikker vin, så han ville gjerne ha whisky da. Eller ville gjerne, han skulle ha whisky. Men jeg opplever at fotografen stort sett vanlige mennesker. Det 98% helt normale mennesker som har lyst til å oppleve Kristiansund. Men Nordic Light blender enormt, altså. For før var det Ole Gunnar, men nå liksom Ole Gunnar ikke, spiller han ikke lenger. Og det lenge, grenser på hvor lenge det Men Nordic Light står nå som et begrep på, I hvert fall I Oslo, og jeg tror Stavanger og Bergen, så de kjent for det. Og så plutselig at det jo en fantastisk ambassadør utad, og der kunne jo regionen gjort mye mer, hvis de ikke hadde kranglet så fælt med Molde og Kristiansund og Ålesund, så med alle de ambassadørene. Altså, vi har jo folk her som kompis med Barack Obama, og du ser Swannel her, liksom, som inn på Konghuset, hofffotografen I Lady Di og sånn. Tenkte de hva de kjenner, og så sier de alltid, this place is amazing, sier det hele tiden. Nei, her blir jeg kortrest, altså. Vi prøver oss. Liksom, festivalen skal jo vise seg frem fra sitt beste side, og en del av det jo med maten vi serverer her. Å prøve å selge det, vi prøver å ha at det kort. Ølla, jeg kommer fra et bryggeri som en gammel brannstasjon på Naboøya. Og så håper jeg at vi kommer og får et lokalt produkt som vi kan si at ja, her pørsa fra Smøla, og gulrøta fra Smøla, og poteten kommer fra Eide. At vi kan vise frem hva vi har, og hva vi stolte av. Og han fotografen Todd Hido nå, som satt og spiste okseburgeren hennes, han sa, jeg bor I en matgat I San Francisco, men jeg har aldri smakt noe så godt som det Actually, you should buy her food. It's one of the best sandwiches I've had in ages. Ja, egentlig så skulle jeg jo ikke vært der, egentlig. Etter min mening. Og så terskelen jo så høy at man skal jo ha drevet på med ta I mange, mange år. Men når vi lager litt sånn danseband-versjon for folket skal være med da, spise mat, drikke vin, det skal være musikk, det skal være dans, det skal være kulturhistorie fra Kristiansund, folk kjenner seg en del, da får du lov. Det her jo egentlig Kristiansunds fotohistorie. Jeg har jo fått veldig mye av historien gjennom den familien jeg kommer fra. Og de bildene her, det fotografiske visittkort, som noe av det første som fotografert. Og som på en måte utgangspunkt for det som jeg har vært opptatt av, og som trakk meg inn I den andre delen av fotohistorien. For fotohistorie, det dokumenterer jo ikke sant, tiden det fotografert I, familie, tilknytninger, og ikke minst den virkeligheten vi lever I. Og sillefiske, det var jo en storhetstid for Kristiansund kommune, ikke sant, omkringliggende land. Og du ser på utviklingen her fra sill I tønne til hvordan de kom inn her, med båtene fullastet, lagt I kasse, saltet,
og solgt videre. Og her er jo også et fantastisk bilde. Det er torget i Kristiansund. Det brann jo, og Berset-gården var her. Den kommoden der var en toalettkommode til fru Berset. Og alle sprang jo alle veier, ikke sant, og hjalp hverandre bare ut. Og når hun kom tilbake noen dag etterpå, så kommoden sin sto der. Og da forteller historien det at når hun åpnet skuffene, så lå alle smykkene hennes der. Jeg tok initiativet til å starte Fotohistorisk forening i 2007. Og det var med utgangspunkt i at han far var så opptatt av fotohistorie og Kristiansunds historie. Og jeg fikk jo mye av hans bilder. Men det var liksom ikke tiden for det i samfunnet, synes jeg. Så fikk jeg etablert en forening, det var med aktive folk, og vi begynte å lage utstillinger. Og de første utstillingene våre, de trakk jo mer og mer folk. Og slik har vi da holdt på nå til i år, og vi er 10 år i år. Det å kjøpe kunst er i min bevissthet en prioritering. Jeg husker jeg var lærling, og en venninne av meg hadde akkurat åpnet et galleri i Oslo og stilt ut bronsestatuer. Jeg brukte 2 månedslønner på den ene bronsestatuen. Så jeg vil påstå at det er en prioritering. Hva vil du ha? Men ja, det er mange penger. Om det er dyrt, det er opp til deg selv å bestemme. Jeg kjøper kunst og har gjort det i mange år. Jeg husker første verket jeg har er av Jakob Weidemann, som jeg fikk da Torstein og meg var og fotograferte for Europabevegelsen på Lillehammer. Så der står det «Til Ingunn fra Anton» under signaturen til Weidemann. Og det er fra bikkja hans. Så det var mitt første møte med kunst. Sånn egentlig, da var jeg 24 år. Jeg mener det er en prioritering. Og klart, unger som kommer hjem til oss kommenterer «Hvorfor har du så mye rare bilder på veggen?» Men det er en prioritering. Alle utstillingene har til salgs, hele eller deler. På noen av bildene så er det det. Mens noen bilder kommer ferdig priser fra fotografen. Mens noen fotografer sier ja, hva vil markedet her gi? Og det er vanskelig å prise det. Bilder. Jeg vil ikke uttale meg om det er for dyrt, men jeg vil si at det er ganske mange penger. Ja. Det er det. Men det varierer jo da. Vi har jo bilder fra noen tusen og opp til 100. Drøye 100 000. I fjor hadde vi et veldig godt salg. I 2016. I år har vi solgt litt mindre. He was very prepared. And he knows exactly what he wants. What he wants. So yeah, and he had us pose in a certain way and in the back alley, and it was an interesting experience. Thank you for everything. I really appreciate it. Me too. And I'm really looking forward to see your stuff. What did you hear? I can't wait to show you. Yes. Yeah. Yeah. Sure, do you have a card that has your email address? No, but you will have my email now. At the bookstore. Yeah. I'll go to the bookstore. Yeah. Yeah. I'll have it. Okay. Okay. Great. All right. Jeg hadde vel vondt i magen i flere uker før festivalen startet. Jeg hadde en utfordring i forhold til hva jeg hadde budsjettert med og hva ting faktisk kostet. Ja, jeg har nerver. Og verre i år enn i fjor. Jeg digger det, men jeg er veldig nervøs. Jeg blir mer og mer nervøs for hvert år. På, er det noe som går gært? Er det noe som ikke kommer? Blir det en klikk? Blir det ikke bra nok? Men så det er en sånn skrekkblandet fryd, vil jeg si.